Shikiriya nara mardiya sunaya naya sukudiya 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 sukudiya. Holy, holy, holy. Vi står inför ditt åsyn. Vi står inför dig, du den levande Gud. Alfa och Omega. Den levande du är. Holy en la mania so. Ira la maro prieso. In la massando di esso riendo le nisi. Kiria la naia so. Kidia sonaya, sikidia sonaya. Hallelujah, hallelujah. Ella masandro sidia. Shara la mai o soro riendo, riendo, riendo. Halleluja, halleluja. Kan inte Wenche och Donali komma fram här? Halleluja. Oriande mamma mandele de. Malama siti ala la mando. Horia si di andela la ya. Oh namala masai ala variati. Ora masando yesande. Hallelujah. Ha ha ha. Ye namasetia kandoro sedende. Horia baseta namande. Horia seta namande gorietia. Ho namande. Sando, hore besedia tende, ja for, vi bare takker deg, for du stadfester ditt ord, som er levende og virksom, og som er skapet en og tveget svært, det er kløyve ånd og skjel, og mag og bein, og det tar opp de djupe tankene, ja herre, kom i og kan indre. Ta fram det som ligger i mørket, det som ligger skjult, det som forhindrer oss å komme videre, Herre. Kom og rens ditt folk. Kom og møt ditt folk. Herre, hjelp oss framover i det himmelske hertoget sammen med deg. Å, halleluja, far. Gloria passa. Que mala ni hace. Hala
Kira la mason dolondea. Kira la mason goriendo. Shira la makiria sonaya. Korie saradie la rasarie. Suriyanana, Suriyanana, ya ya. Det är folk som reiser sig. Åh, det är ett folk som reiser sig. Ett folk som vet vem de är i dig. Ett folk som vet vad de har i dig. Ett folk som vet vem du är och vad du har gjort. Vad du kommer till att göra. Ett folk som önskar välkommen. En ny bølge over vårt land. Kila masandro sidia nananaya. Surilidia barakasi dia so. Ett folk som reiser sig. Ett folk som ikke har vært like. Og aldri kommer til å være lik. For det folket, det reiser sig. Og har eden framfor seg. Se seg ikke tilbake. For ilden, den har brent alle broer, alle lenker, alt som har holdt deg nede. For du er ett med Faderens hjerte. Du er ett med det som ligger på Guds hjerte. Det er en nasjon som skal vekkes opp. En nasjon hvor gavene, tjenestene, arbeider i team sammen. Og vi kaller på tjenestegavene. Apostler og profeter. Evangelister og lærere og hyrder. Mirakeltjenester. Gaver til å lede, gaver til å administrere. Barmhjertighetstjenester. Givertjenester. De kreative gaver. Og det kommer på plass under det apostoliske, profetiske. Vi kaller på det, vi kaller på det. Kira la mazandora la mazindia sona. Ører som hører, øyne som ser. Hjerte som tar emot. Så de kan vokse opp. I modenhet. Ingen trenger hverandre til side, ingen. Men hver går sitt løp. Hver går sitt løp. Om du får dødelig sår, så faller du ikke døren. For Jesus er din lege. Jesus er din anerkjennelse. Jesus er din trøster. Jesus er din befølger. Siribian mola naya naya. Siri di anda la masori ando la dieso. Och Fader, vi bara priser dig för den helige ånd som stadfäster de ord som blir förkynt utifrån skrifterna. I Jesu namn så kallar vi på legedom, vi kallar på legedom, vi kallar på materialisering av legedom för ben, för hofter, för hjärter, blodårer, senor, nyrer, lungor, kärtler. Som vi vill presentera oss själva som ett levande och heligt offer
Fader, så ønsker vi, Fader, at også våre kropper skal være liteløse, så vi er liteløse, fordi du har renset oss i ditt blod. Herre, vi presenterer våre kropper innfor deg. Herre, som du, Herre, har behag i et liteløst offer, Herre. Og vi vet at Jesus var et liteløst offer. Så takk vi deg, Fader, for at, Herre, der hvor vi har begrensninger i vår sjel, der hvor vi har begrensninger i vårt legeme, der hvor vi har begrensninger i omstendigheter, så skal fjell flyttes her. Omstendigheter som skal bøye seg. Omstendigheter som skal visne ifra roten og tørke seg inn ifra roten. Kira la mazar dia sonaya. Halleluja, vi erklærer helbredelse, vi erklærer forløsning, vi erklærer mirakler. Vi erklærer en atmosfære hvor mirakler skjer. En forventning i ditt folk, en tro som reiser seg i ditt folk. Kira la maya hos Siriana. Siribalamo mamrande de Jesu. Bare la oss prise ham, la oss prise ham. Ora la masindiendo la bagadiso daraya loro mosondi diriendo laia. Halleluja. Vi priser deg, vi lover deg, vi velsigner deg. Rola na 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 ya sitie. Halleluja, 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 halleluja. Vi priser deg, vi priser deg, vi priser deg, vi priser deg. Halleluja, sungra han i Jesu. Rula ma sangriando sandes Liria sunaya parania sunaya saya. Shiriana l'amorituraya. Shiriendo l'andu l'endu prando soccopa e rossi di anno la sidias. Lando la setoria studiando la iaia. Kan ikke Turid komme fram her og så be ut, eller det du har i ditt hjerte, og Donna kommer fram også. Kira la moria, shara la mosho coria sandeia. Ola maya sora la mashahaya soko prosho. Kira la meya shoma meya. Kora la mori ascendeya. Ora masahaya santo. Kira la mori ascendeya. Priser deg, Jesus. Og jeg takker deg, Herre. Takk at vi kan komme framfor deg med stor frimodighet. Og jeg priser deg, Fader, at vi kalles dine barn. Det er vi. Dine barn, frelst av bare nåde. Halleluja, jeg priser og jeg ærer deg.
Åh, halleluja. Åh, mitt folk. Mitt folk. Det er tid for innvielse. Det er tid for renselse. Bøy dere innfor meg. Innfor nådens trone. Og jeg elsker å se at dere kommer inn for meg. Og jeg ønsker å berøre deg, sier far. Jeg ønsker å berøre deg. Kom til meg, du som strever og tungt å bære. Og jeg vil gi deg hvile. Jeg vil gi deg fred. Og jeg ønsker å lege dine sår. Dine indre sår, dine ytre sår, dine sykdommer. Og jeg kommer og legger balsam på dine sår. Og i kveld er tiden inne for å ta imot dette. For mitt barn, du skal gå videre. Du skal gå videre sammen med meg. Ikke vær engstelig, ikke vær redd. Legg ned frykten din for mine føtter. Legg ned frykten for mine føtter. Og det er en kveld av helbredelse, av gjenopprettelse. Jeg kommer, sier far. Jeg kommer, jeg er her. Jeg er her. Bare lytt og ta imot i kveld. For jeg kommer med stor nåde. Og du sier kanskje, jeg har syndet, jeg har gjort det og det. Men det er jo meg du skal komme til med dette. Så tilgir jeg deg. Jeg tilgir all din synd og all din skyld. Jeg kommer deg i møte, mitt barn. Amen. Sakadia sonaya, ora masakadia sonaya, ora pagasaya, intalanaya, iprandole sereye, imbrasagodei, helia, sidieno l'amore. Mor, siriendo l'anno, siriendo la saia su di. Mor, siriendo leo, siriendo leo. Sitie, sirie, sirie, sirie. Alleluia, alleluia, alleluia. Oh, Herre, som Elias ba inderlig til deg, Gud. Om regn. Oh, det er et folk som reiser seg.
Herre, vi ber om regn. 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 Ho, ho, sakirie, sakirie, sakarieso, rimalaso, helie luna, sidiendo lendo. Halleluja, halleluja. Ska vi ta oss och bara väcka upp någonting på insidan av oss nu? För att det är så att Elias han hade hört lyden av regn, suset av regn. Och han hade sagt, utan på mitt ord ska det varken falla regn eller dug i landet. Men allikevel så förstod han vad som måtte till andlig. För att det han hade hört skulle komma igenom. Selv når profetdisciplen hade gått upp till Karmel och sett och spejdet. Och han sa, jag ser. Så var det akkurat som allikevel. Selv om han hade hört och han hade sett. Så gick han i bön. Och jag tror att det profetiska folket, det må koppla sig till bönens ånd. Nådens och bönens ånd. Som det gäller dig själv kanske, och kanske det gäller familjemedlemmar, kanske det gäller genom förening, kanske det gäller helbredelse, kanske det gäller att ting ska komma igenom, eller kanske det gäller för nationen. Så tror jag vi ska bara la och rydda väg för det ropet i det inre. Ho, shagade lebra sandi estonaya shiri estonaya. Ho, kallar på regn. Oh, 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 vi kallar på himmelsk regn. Oh, oh, oh. Lad regn över Norge. Lad regn över Norge. Lad en ild falla över Norge. Lad en ild falla över Sverige. Lad en ild falla över Danmark. Lad regn. Oh, lad regn över våra liv. Lad regn över våra bönder. Åh, Siri el anamore, Siri vill anore, Sagari el anaya surarabaya Siri. Vi löser ut, löser ut, vi löser ut. Det är folket som är under tornerosesömn. Vi löser dig med. Åh, oh, vi löser dig med. Åh, oh, åh. Oh. Kyrie, yeah, yeah. Kyrie, åh, oh, åh. Oh. Du har något på insidan, bara låt det komma ut, låt det komma ut, låt det komma ut. Det är det profetiska apostoliska folket som kommer samman. Ho, ribalandore. Ho, du har bränt bron till det som var igår. Skuffelse från i fjol. Det som inte fungerade i fordums tid. Men du har inte mistet troen. Du har inte mistet troen, för du har hört lyden av regn. Regn. Du har hört lyden av regn. Rain. Shiri elana masandra la mananana. Shiri di elana masongra masindia. Holy yes. Holy yes. Rida, rida, rida. Rain. Rain over my. Döp by an el. Oh, jag ber dig nu. Oh, det som har blivit så Gud komfortabelt tillbakelänt Gud. Jag rister. Jag skakar.
Jag tramper på den komfortzonen. Nej, nej, nej. Väcker mig själv upp. Jag tänder mig själv upp. Sätter mig själv i brand. Väckelse, väckelse. Reformation, reformation. Uppvåkning. Uppvåkning. Omvändelse. Hoppvändelse. Jag vill tjäna Gud. Jag vill leva med dig. Ett hat emot synden. Ett hat emot synden. Jag vill leva rent. Jag vill leva helig. Väck oss upp, väck oss upp, väck oss upp. Jag väcker mig själv upp. Låt det regna, låt det regna, låt det regna. En ill, en ill, en ill. Så. Kom igen, kom igen folk. Halleluja, jag ser för mig att när vi kommer samman så är det inte bara 2, 3, 4. Men jag ser för mig att när vi kommer samman så har vi väckt upp ropet på insidan av oss. Så vi kan faktiskt vara de som föder fram väckelse. Föder fram väckelse. Föder fram förändring. Jag tror på det, jag tror på det, jag tror på det. Jag tror på det, jag tror på det. Jag tror att det är någon som har rejse sig i förkant. Och samman med det profetiska ord om att Gud vill och Gud tänker. Väckelse, drömmer väckelse, önskar väckelse. Var är de som sammansmälter med det ordet? Nådens och bönens ånd, Shagadiesunaya, Shagramandiesunaya, Fader. Jag vet inte om jag har hungern, jag vet inte om jag har törsten, men jag vill, Gud, tänd mig själv upp. Halleluja, halleluja, halleluja. Ride, ro, ho, gira la basore. Ja, kom igen Evelyn, bara kom igen. Ber ut. Haramasarasito. Oriki varamagandara masanto. Haramaganduri, kentura saidia, kentura saidia. Oh, haramasento. Oh, haramasento. Ibaragasanturia messa. Orikiriasito. Ibaramasito. Haramagandara masento. Jesus. Oh, Jesus. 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 Åh oh Jesus, väck ditt folk, Herre. Väck ditt folk, Herre. Väck ditt folk, Jesus. Hjälp oss, Herre Jesus. Så vi förstår vad det drejer sig om. Vad det handlar om. Åh oh Jesus, det handlar om att rädda landet vårt. Jesus. Åh, oh, vi vet att landet vårt är på väg till skåla, Herre. Vi vet det, Jesus. Vi förstår det, Jesus. Och vi tränger att ett folk reser och har sin lust i dig, Jesus. Har sin lust i din lov, Jesus. Så vi grunnar på din lov dag och natt. För då ska vi vara som ett träd som plantar med vatten. Så ger sitt frukt i sin tid och vi spräcker vi sned. Och det vi företar oss ska lyckas för oss. Åh, Jesus. Åh, åh, haramasanta, haramasito. Åh, du ska komma oss till hjälp, Jesus. Så vi ser och förstår, Herre. Så vi är där vi ska vara i ånden, Herre. Jesus, vi är på plats i ånden i er tid, Herre. Så vi hör ifrån dig, Jesus. Så vi lever så nära dig, Jesus, att vi känner.
dina hjärteslag. Åh, du ska hjälpa oss, Herre. Åh, du ska förbarma över ditt folk. Du ska förbarma över det hela landet, Jesus. Kira la masandia, coro la masandias, kira la masandia so, kira la masandia so, kira la masandia sonaya, kira masandia sonaya, kira l'amor, kina bella sordosi, kore miyano sakaria sonaya, kira masandia sonaya, kira mesandia svekta selo, vekta selo. Du är inför Fadern och du är inför Fadern och du har inte kommit hit för att vara en beskur. Du har satt av denna tiden för att få ett möte med den levande Guden. Du har trevit framför honom i ånd och i sannhet. Så bara väck upp ditt inre, väck upp ditt inre. Shiridia sonaya, shiridia sonaya. Holy, holy, ribalando rana singe de aso. Kira la masordia sonaya palanorias. Kira la masaya masonolo dia sonaya. Kina masordia so. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy.
Siki di dia sonaya. Siki di dia sonaya. Oh, la massa nalania sono noios. Ira la massa criando la mandia su deaso. Oh, io nelle me sintiendo la neo. Alleluia. Jesus. Jesus. Kiri diri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come, come, come. Come, come, come. Shikiri di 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 di. Fill them, fill them. Hallelujah. Si ti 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 ti. Holy and no less in the ass. Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ridi di andola naya naya naya. Ola masan di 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 andulin di asuli. Holy andura mandia sukku di sitiye. Kom in for that. Down the mat.
Halleluja, Fader, vi priser dig för den kämpen som ska rejsa sig i vår nation. Fader, vi tackar dig och priser dig för att du har inviterat oss till att dricka av kilden, bli fyllt av onden. Halleluja. Shikiria sonaya. Halleluja, så bara drick av kilden, drick av kilden. Hena la masor dia sunaya, siki dia sunaya. Kordna masin dia sunaya, pela kordia sunaya. Holy, holy, holy. Halleluja, bara lyft upp din röst inför Gud. Åh, oh, vi priser dig, vi lover dig. Åh, oh, du är värdig lov. Du är värdig pris. Du är den evige. Du är den evige. Åh, oh, oh, oh. Vi priser dig, vi lover dig. Halleluja. Ora balando rando landia sunaya saya saya saya. Bara lyft upp ditt hjärta, lyft upp ditt hjärta. Pris ham, pris ham. Icke la den religiösa ånd stoppa dig. Icke la någonting hindra dig. Men pris Herren, pris Herren. Han är god. Han är god. Hira la masorda la mandara mania sonoyo. Jag öppnar mitt hjärta för dig. Jag öppnar mitt hjärta för dig. Jag vill prisa dig, jag vill lova dig. Oh, oh, oh. Oh, jag vill ropa till dig Gud. Jag vill prisa dig i mitt hjärta. Oh, jag vill låt den nya sången komma ut. Låt den komma ut. Oh, oh, oh. För jag är mer än ett tio barn. Jag är mer. Du har satt mig som en konge. Du har satt mig som en präst. Åh, oh, du har satt mig som en profet i mitt hem. Åh, oh, där jag är på marknadsplatsen. Därför vill jag prisa dig. Därför vill jag lova dig. Därför vill jag ära dig. Åh, oh, där fienden har pacificerat mig, bundit mig.
så jag mistet blicket för vad det vill säga att komma samman i Herrens hus. Åh, var jag kom för att motta ett ord, men nu ser jag, du har satt mig som en präst, så jag vill gå in i heligdomen, jag vill gå lik in i heligdomen, prise, love, ära dig. Tack att du tar emot min lov och min pris, Herre. Halleluja, jag står rakt inför dig på grund av Jesu dyrbare blod, på grund av det verk han gjorde för mig. Jag undflyr synden, jag vill leva rent, för jag vet i din heliges närvar när salvelsen tilltar. Och vem kan stå? Vem kan stå? Jag vill komma till dig. Jag vill omvända mig, Fader. Jag vill komma upp i heligdommen. Jag är inte så fascinerad av resan upp till Jerusalem. Festreisen upp med hurra här och amen där. Men Fader, heller icke i förgården, hvor de säger det en och säger de andra och fortäller sista nytt om den och den. Fader, det finns mer, det finns mer. Så jag vill gå in i förgården, men kära Gud, se, de köper, de säljer för någon fina bönor. Men det finns mer, det finns mer. För du säger, Herre, att du är om, och de som ska trä fram för dig må trä fram i om. I om och sannhet. Där sammansmälter du. Så Fader, därför vill jag inte längre hålla på med de religiösa bönderna mina. Nej Gud, det finns nog där uppe. Jag ser helgdomen. Fader, jag går in. Jag går in. Fader, det är ju öppen för mig där. Och Fader, jag trodde det bara var för ypperste prästen en gång i året på Yom Kippur, försoningsdag. Men Herre, det är öppen. Det är öppen. Åh Gud, det är öppen. Jag erklärar det är öppen. Så varför nöjer dig med fyll en stol när du är så mycket mer? Hade du sett, hade jag sett, hade vi sett. Åh, vi inflyr synden, vi inflyr allt det som begränsar, reducerar, hindrar. Åh, för du har sagt något i ditt ord, Herre. Du har sagt något i ditt ord, Gud. Du satt oss över i Kristus. I Kristus så har du genupprättet där var den första Adam fallt, så har den andra Adam tillvägebragt ordning. Så jag talar där var det förvirring, bli seende. Där du är bunden, bli fri. Där du är blind, låt Herren öppna ditt blick för att gå ifrån kötets gärningar in i andens liv. Helian dola naya sudabakardia sunaya. Åh, kom igen folkens, kom igen menighet. Bara ha blicket på Jesus, ha blicket på Jesus, ha blicket på Jesus. Det är han du drejer sig om. Och det är så att du vet och jag vet att det finns mer. Vi vet och vi har hört och vi har sett. Men jag tror, som vi ser ett princip i apostlens gärningar, där de var i en tilltagande process. Och så var det så att på den 10:e dagen, 50:e dagen, plötsligt
For med samsten sin så var det samlet. Så väck upp din ånd. Väck upp din ånd för all del. Ikke la köttet. Ikke la tankebygningen, festningsverk, bekymringer eller dålig selvbilde. For du mer, du mer i Gud. Din far, han som köpte dig. Du mer. Han ser dig som du Där du tänker du var svag, där du tänker du var famlande, så säger Herren, jag ser dig som en som har stått ditt löp. Och om det var så att du lever i synd, så säger Herren, omvänd dig och synd inte mer. Heller inte jag fördömer dig. Men menigheten må omvende seg. Menigheten må omvende seg. Gud, takk for du har tilveiebrakt gjennom det perfekte offer som du gjorde, at vi kan vende om ifra likgyldighet. Tornerosesøvn. Vann er som håller oss ned. Kom du fire vinder og blås. Kom du fire vinder og blås. Halleluja, halleluja. Halleluja. Jeg tror vi skal bare reise oss opp nå. Og så skal vi bare riste av oss alt det som du ikke vil ha. Du har nok i Gud i deg til å vite at det du kanskje bærer på, du vil bli fri. Å ja, jeg vil, du vil, vi vil. Å, et folk som vender om. Et folk som sier Gud, du må virke i meg. Där jag inte sträcker till i den naturliga. Åh, din ånd. Dina nådegaver. Åh, den heliga ånd ska komma över dig. Åh, virke. Där du inte sträcker till. Åh, jag vill. Leve där du vill att jag ska leva, Gud. Fader, jeg vil ha din standard. Det du har sagt, Herre. Fader, ikke hva den som vil leve lengst på terskelen. Fader, la Jesus være mitt forbilde. I alt hva jeg gjør. I alt hva jeg tenker. I alt hva jeg gjør. Fader, jeg trenger deg. Jeg trenger deg. Jeg trenger deg, Fader. Takk at du døper meg her i kveld, Herre. Med en ny el, en rensende el. Så jeg kan være en himmelbryter. Så jeg kan være en himmelriver. Halleluja, så himlen kan revne. Og du stiger ned og tar over. Jeg vil sydje na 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 sydje. La det være min lovsang til deg i dag, Herre. At du får mitt hjerte sannelig. Herre, at jeg vil si til deg, Gud. Jeg vil. På vegne av de mange, Herre. Så jeg vil til å gå i gapet. For det handler om Norge, det handler om Sverige, det handler om Danmark. Det handler om nasjonene. Det handler om en viktig tid. For du venter på ditt folk. Du venter på ditt folk. Og vi priser deg. Vi lover deg.
vi välsigner dig. Rens mig, rens mig, rens mig. Åh, du vill välta av skammens kappe. Du vill rensa mig från byrden av själ. Kira la mandoria sonaya bara kiria sonaya. Holy, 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 Jesus, Jesus, malakiria sonaya, ila masar dieso, pirie, en alma solitie, in amaro, shirie l'amori. Tia na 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 ya, kiria la mo, elogiendo la Jesu, inamasoridiendo, inamasorie, tiriendo la na ya, kiriendo la na ya, ni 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 ne me sorie, kiria la mo tia. Miriam Doria, oh yeah, please, Chiria, Siria, Chiria, la Macoria, so, Yella, my Sintia, Suria na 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 na. Kuria suria no la mai Jesu. Kiria na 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 na. Kira la mano ranaya mama ma sori ni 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 na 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 viria suria la ra kiria nuria noraya ina ba suriera suria ia ia siria la moria no suria no la mia no siria na la mia. Kiriya na na ma, oh oh oh, kiriya na na, ine ne asu, una na iye iye su, kiriya, shoriya na na iye, so. Shiriela poco, Shiriela amore, Kiriela amore, bella core, Shuniela masore di era, Suriena nana, Jesu kudo dieno naya. Na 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 na
Shia la ra na no no. Shia la ra no a. Hallelujah. Hallelujah. Oh, jeg kaller. Oh, jeg kaller på deg, mitt barn. Kom ut. Kom ut av skjulestedet. Kom ut der hvor jeg har satt deg. Du satt til å bære frukte. Du satt til å forløse mitt rike på jord. Vekk opp ditt indre. Vekk opp bønnens ånd i deg. Det tid til å våkne opp. Det tid til å rope ut. Herrensen kommer nær. Bered deg til å ta imot ifra meg. Bered deg til å gå ut i striden for meg. Åh, høsten nærvær. Høsten kommer, jeg kaller høstarbeiderne til å våkne opp og komme ut på markene. Du er mitt barn, du er min røst. Du skal betjene menneskene med mitt rike. Du skal forløse åndens vær i dette landet. Bered deg til å møte din Gud. Orana sandolo noa. Treng deg inn. Treng deg inn. Og riv Guds rike til deg med makt. Det ligger der for at du skal ta tak i det. Du skal brukes av meg, sier Herren. Jeg har kalt deg ut, og du vet hva du skal gjøre. Se og kom ut i det jeg kaller deg til. Begynn å føde fram det som ligger i ditt hjerte. Og slutt å ruge på det, men forløs det i ditt hjerte så det kan komme fram. Så det kan komme inn i situasjonen i dag, der du bor. Du skal være med å forløse Guds rike. Du skal være med å bringe budskapet om frelse ut. Og du skal bringe helbredelse og gjennombrudd. Vær klar til å handle på mitt ord. Det jeg kaller deg til. Åh, markene er modne, og høsten er nærmere enn du aner. Brugdommene kaller deg, kom inn til bryllupet. Men kom inn med dem som jeg har kalt deg til. Dem du skal frelse ifra døden. Du skal ha med deg noe når du kommer frem. Se til at du har lyset og olje på lampen din. La ilden brenne i deg. Ilden som fortærer. Ilden som oppretter og svir av alt. Så det kan vokse fram noe nytt igjennom dette landet. Jeg bringer deg ut, jeg bringer deg fram. Jeg bringer deg, jeg bringer deg. Det jeg har gitt deg. Lytte til mitt ord og ta imot ifra meg. Ha ørene og øynene åpne, så du kan høre hva åndens røst sier til deg. Vær beredt å ta imot. Vær våken i ånden. Våken i ånden. Ja, våken i ånden, sier Herren. Ereleka santoloma kasikiantua. Erelesentoloma nasantua. Erelesentoloma nasantia ranua.
so mamarana. Gi deg hen til meg, la meg få råde over deg. Gi ditt liv på stridsfeltets høyder. Å, jeg vil bruke det jeg har kalt deg til, det du er satt til å gjøre. Bringe mitt folk, mitt liv fram. Bringe dem lyset. Bringe dem lyset fram. Chetola masato korosatoa. Oh, chetela masatoa. Yerele santoa. Oh, förlösning, förlösning. Se till att du kommer in i salvelsen. Se till att du kommer in där hvor det har satt deg. Se till att du utför det jag kallat dig till. För du ska stå till ansvar för vart ord du har sagt. Du ska tjäna mig med det jag har gett dig. Bring det fram. Bring det ut. Begynn att gå på den vägen. Åh, sätt honom att se tro till det jag har gett dig. Sätt ord på det jag har gett dig. Och bring det fram. Bring det ut. Vakna upp min menighet. Vakna upp till inhöstning. Vakna upp för att bringa mitt rike fram på jorden som det är bringet fram i himmelen. Jag förlöser det här uppe för att det ska förlöses där nere i mitt, på mina barn, i min menighet, i mitt folk, bönens folk, i mina profeter, så de kan bringa budskapet ut över det ganska land, så var by och sted ska få höra att jag lever och att jag står fram för att bringa hösten in, för att bringa människor till mig, de som är kallt, de ska är utvalt, och de må komma för dörren lukkes. Och tiden är ute. Det är många igen. Många, många, många som ska bringas in till mig. Dere ska göra det genom min ånd. I ånd och sannhet ska dere bringa människorna så hösten kan bli räddet. Halleluja. Halleluja, Fader, vi bare takker deg for din vidunderlige salvelse. Vi takker deg, Fader, for at du kaller på et folk. Du kaller på et folk i Jesu Kristi navn. Vi skal ta oss og bare legge, strekke hendene mot disse salveduker. Og kanskje det er ikke din salveduk det her, men det er noen som har en salveduk. Så vi skal sannelig be for disse. Og kanskje du også har en familiemedlem. Det kan være en datter, det kan være en sønn, det kan være en ektefelle. Men du vet, jeg tror at i dag så reiser det seg opp et mirakelskapende folk som faktisk under de samme kår som Elia, så ba de med inderlighet. Og Gud besvarte deres bønner. Halleluja. Så i Jesu navn så bare velsigner vi disse personer som disse salvedukkene representerer. Och vi bara tackar dig, far, att ditt ord ska gå in i disse människor. Och denna salveduke ska vara kontaktpunkt för materialiserade bönner som är mirakelskapande. För vi ber med iver, vi ber med inderlighet, vi ber med glöd, vi ber med passion om att du ska gripa in. Och jag kommer emot den ande som plager den ene person här i Jesu namn. Och vi bara taler till dig, du må gå i Jesu Kristi namn och icke kommer tillbaka. Men vi erklärar att den personen är löst och är fri och ska komma till full följighet
och kommer in i sin kreativa gave. Och i Jesu namn så erklär vi henne fri. Vi erklär henne löst. Vi erklär henne in i din plan, Gud. Och vi bara kommer emot sjukdom. Och en sjukdom sån. I Jesu namn. Du har ingen del till att hålla folk nere. Så i Jesu namn. Du må gå i Jesu namn. Och så måste det är någon här som representerar att de må få en uppenbaring av vem Jesus är. Uppenbaring att det är ett helvete och undfly och en himmel att vinna. Så bara pris vi dig, Fader. För att Herre, mirakelskapliga bönder går ut in i dessa personer för frälse, för frälse, för upprättelse och upprättelse av relationer. I Jesu Kristi namn. Amen. Och så bara salver i också. Jag har salveolja här och hvis Inger kommer fram här och så håller du dig så bara salver vi dig med också olja. Och det är ju faktiskt ett löfte på det att när de helige kommer samman och de äldste samlas och ber med det står en rättfärdig mans bön. Vad är en rättfärdig mans bön? Jo, hvis det går i grundtexten så står det faktiskt den glödne, den energiske och den pågående bön har stor kraft och virkning. Halleluja. Så det virker som om det är något som har lösna i Guds folk, dere. Det virker som om vi har på en måte varit lite för höflig emot omständigheter, lite för höflig emot någon slike trär som faktiskt ska törka in ifrån roten av. Men i Jesu namn så reiser det sig folk som är köpt och betalt och är satt i det himmelske. Inte för att du prövar, strever, men du är satt där. Är det fantastiskt? Så därför så är vi frimodiga. Inte för att vi strever, men vi ber Gud om att ge oss en längsel. Vi ber Gud om att ge oss en ny glöd. För om inte vi har glöden, inte har hungren, inte har längselen, så går det an att börja be Gud om att ge oss den längselen. Så det faktiskt är av ånden vi drivs in till att kunna se mirakelskapande bönder. Så Jesu namn så är det något som är satt igång här för de personer du som leverte disse du kan hämta de efterpå. Men idag så tänkte jag att vi skulle på en måte ja alltså det som Herren har talat till oss om denna helgen här det är faktiskt det att vara himmelrivare. Och det är egentligen utifrån något som vi har startat denna helgen med och det är ifrån Jesaja 64. Jag har bara lust att läsa det sån kort sedan inte alla här har varit här under hela helgen, men där står det ifrån vers 1 om du bara ville riva himlen i stycker. Om du bara ville riva himlen i stycker. Och jag har förstått det slik. Även om inte alla är väldigt glada för det, men när vi ber så är det faktiskt något att du och jag må vara uppfyllelsen av de bönerna. Förstår du det? Alltså vi ber om väckelse. Vi ber om att våra familjemedlemmar ska bli frälst. Men då betyder det att vi må ju justera oss. Vi kan ju inte fortsätta käfta och grina och vara sura och tvärre. Jag är inte säkert att vi blir frälst då. Det kan hända att vi må få ett nytt hjärta. Alltså Gud förvandlar hjärtena till fäderna och hjärtena till barna. Och det kan hända att ska vi se någon frälst så må kanske någon ut och faktiskt förkynna evangeliet. Och hvis någon ska bli helbredd så är det kanske någon som må lägga sina händer på någon och de ska bli friska. Så jag tror alltså att det är så när vi läser här om du bara ville riva himlen i stycker så är det faktiskt det att Gud kallar dig till att bli en himmelriver. Han kallar dig för Jesus säger något tillsvarande hvor han säger att det ska vara som i Johannes döperens dagar. Jo, de stormar Guds rike och river det till sig med makt.
Men da må du og jeg våkne opp ifra vår tornerose søvn. Fordi det virker for meg som om jeg kan være sovende til tider. Men Herren ønsker å vekke oss opp. Så vi er i forkant. Så vi kan få være med og redde mennesker fra å gå fortapt. Redde mennesker fra avgrunnen. Være en forløser og en løser. Det er det Gud ønsker. Halleluja. Og hvis vi slår opp i Jakob, som jeg har på en måte vært innom nå, uten at vi har slått opp, men jeg har lyst til at vi skal slå opp i Jakob. Fordi i Jakob 5, 16, så leser vi om disse bønnene, men hvis vi leser der fra vers 13, så ser vi her altså noe som jeg tror Herren ønsker å gjenopprette i denne tiden. For det står at er det noen som lider blant dere, han skal be. Er noen ved godt mot, han skal synge salmer. Er noen syke, hørte du det? Er noen ved godt mot, han skal synge salmer. Halleluja. Er det noen syke blant dere? Han skal tilkalle menighetens eldste, og de skal be over ham og salve ham med olje i Herrens navn. Og så står det, troens bønn skal helbrede den syke, og Herren skal reise han opp. Og hvis han har gjort synder, skal han bli tilgitt. Hvis han har gjort. Det behøver ikke være så at en syk har gjort synd. Men hvis han har nå gjort det, så er det noe der at vi kan få lov til å forløse vedkommende før helbredelsen materialiserer seg. Og så kommer de videre her. Bekjenn overtredelsene for hverandre og be for hverandre så dere kan bli helbredet. Og et rettferdig menneskes bønn virker med stor kraft. Og i grunnteksten her så står det også den glødende, den energiske og den pågående bønn. Det er den som har stor virkning og kraft. Ikke disse religiøse, gode forgårdsbønnene som du ber i forgården. I forgården så ber man jo bønner. Men de bønnene er ikke de som går opp til Gud. Fordi at det er noe som er gjort. Det er et fullkomment verk som Jesus har gjort. Så vi må inn og regjere. Først inn og være prester, så går vi ut og regjerer som konger. Men så står det her i vers 17, Elia var et menneske under samme kår som vi. Altså, hva betyr det? Vi lever jo i en bedre pakt, men altså, når det gjelder kår, så har det med at vi er skrøpelige. Vi kan bli dessverre syke. Vi kan være trøtte, men under de samme kår. Altså, han var et menneske, altså. Som deg og meg. Og han ba inderlig om at det ikke skulle regne. Inderlig, kan du tenke deg, han hadde fått oppenbaring på at han ikke skulle faktisk, han skulle profetere. Og han sier at utenpå mitt ord skal det hverken komme regn eller dugg i landet, utenpå mitt ord. Og likevel så gikk han inn inderlig bønn. Så du som er et profetisk folk, det er så lett at vi bare taler. Men hvem er det som går inn og føder fram det vi har profetert og det vi taler? Det er akkurat som jeg kjenner et lite stikk i min side, og det er kanskje ikke du kjenner, men jeg gjør det, at det er noe som, det er som om Herren vil ha oss opp i en ny dimensjon. Og så står det her, og det regnet ikke på jorden i 3 år og 6 måneder. Men så står det, og han ba på ny. Og da må du tenke deg det at han hadde hørt suset av regn. Han hadde altså hørt det med sine, om det var indre ører, eller om det var hørbart med sine fysiske, det vet ikke jeg. Men det var i alle fall at han hadde hørt regnet som ikke var, altså det var et regn han hadde hørt i ånden, men det kunne være hørbart fysisk, eller det var i sitt indre. Men han hadde hørt det. Altså, så hadde han begynt å sende profetdisiplene opp for å speide ut. Og da han så det fysiske, så allikevel, så gikk han inn i inderlig bønn, du.
Faktisk så står det at han hadde hodet mellom sine knær. Og da vet du, da er det ikke helt vanlig type bønner. Du kan jo be sånn, «Hora la ma sikirie! Hora ma kardie sonaya!» Men du vet, når du kommer dit at du setter deg på huk og har hodet mellom dine knær, så bærer du en byrde. Du er en som føder fram det du har hørt, det du har sett. For det var jo slik de fødte på den tid. Du sitter ikke sånn og ber, normalt. Fordi det er en stilling som ikke er komfortabel for oss å be inderlig. Men når du kommer under en bønnesalvelse. Du vet, da er det liksom noe som kommer over deg. Nådens og bønnens ånd. Og du er, for det står noe om at barnet er kommet inn i munningen. Men det finnes ingen kraft til å føde. Jeg tror det er et profetisk ord. For det kommer profeter på profeter. Og vi har begynt å, det blir populært nå med det profetiske, har jeg merket. Foruten Brønnøy Lam da. Men så er det jo sånn at... At jeg er blitt populær, så man henter inn profeter på profeter. Men vet du hva? Det blir ingen vekkelse av profeter. Det kan jeg si. Men det er fantastisk. Vi har fått løfte på løfte på løfte på løfte over vår nasjon. Men det ringer en bjelle. Og det er at det må være noen. Det må være noen som blir ett med det ordet. Så faktisk blir så ett med det ordet at det kommer en byrde, en massa over deg, som gjør at du kan føde det fram. Og som ikke bare det, men det nytter ikke med kjødets gjerninger. Man kan jo lure den ene og den andre. Men i dag så er det så at det er et skille som går. Fordi at det er altså så at skal vi kunne stå det trykket, stå det løpet, så må vi være under salvelsen. Det vet du, for du har merkt hvor tøft det er. Og hvis du har synd i livet ditt, eller hvis du har et dobbelt liv, eller hvis du har på en måte bare noe såkalte påfunn, så vil ikke det bære deg gjennom. Det må være initiert ifra himmelen. Det må være initiert ifra Gud. Da har det gjennombrutt kraft i seg. Og derfor så må vi ta et skritt, vi som er i det profetiske, selv om at det er lettere å tale ting ut enn det er å føde det fram. Så Herren kaller på noen til å bære det i sin hand. Bære det fram. Det er litt ukomfortabelt. Jeg har sett noen gravide det siste som går litt på overtid. Og de er liksom litt på overtid. Og de liksom, oi, oi, oi. De hadde jo håpet, de hadde jo trodd det var for 3 uker før terminen. Men det ble jo ikke det, og de telte dagene ned. Og nå er det på overtid. Og liksom de kjenner det på hele kroppen sin. Men, det er litt ukomfortabelt, dere. Men det er så, og det finnes ingen bøker som heter «Hvor deilig og vidunderlig det er å føde fram». Det finnes ingen slike bøker. Men det finnes bøker som heter «Hvor deilig og vidunderlig det er å få barn». Det er faktisk mange som sier i dag at ikke det er noe deilig og vidunderlig for barn også. Så det er altså noe som er galt, dere. Det som ligger liksom i genet til en kvinne. Og faktisk få den gleden og bære fram barn, det har faktisk denne verdensånd også tatt fra dem. Så for noen, men heldigvis er det noe ting tilbake. Men allikevel, når vi ser hvor radikale man kan være på den andre siden, så lurer jeg på hvorfor kan ikke du og jeg faktisk stå fram og være radikal for Jesus. Og bære fram og føde fram og bli ett med det profetiske ordet, bli ett med det som Gud har. Er det ikke så at vi lever under de samme kår som, halleluja, Elia? Og er det ikke så at det er noen som må komme inn i den inderlige bønnen som er drevet og initiert ifra Gud? Jeg tror på det. Jeg tror på det. Og jeg tror at, jo, men det finnes sikkert en lettere vei til vekkelse. Det finnes en lettere vei til forandring. Ok. Det er noen som har skrevet noen bøker om det ene og det andre.
Og, men jeg tror ikke det finnes noen lettere vei. Jeg tror den veien som jeg ser, det et folk som bøyer seg innenfor Gud. Og som faktisk begynner å bære på sin egen kropp, om jeg kan si det slik. Folkets synder, nasjonens ve og vel. At ikke det bare blir at vi diskuterer det ene og det andre. Du vet, i dag så er det så mange merkelige profetier som kommer i forskjellige gudsforsamlinger. Om at det ene og det andre, uten at jeg skal gå i detaljer. Men, vet du hva? Jeg er ikke så vel... Forstå meg rett når jeg sier det sånn. Jeg tror på jord 2. Det det jeg tror på. Og der ser jeg noe annet enn IS. Jeg ser noe annet enn helt andre ting. Altså, det noen som sier at ja, vi får dommen vår, og det at IS skal ta over, liksom. Vet du hva? Jeg tror ikke på det. Vet du hva jeg tror på? Jeg tror på det profetiske ordet. Og her står det: blås i basunen på Sion, og la alarmen lyde på mitt hellige berg. Alle som bor i landet skal skjelve, for Herrens dag kommer, for den nær. En dag med molm og mørke, en dag med skyer og tett mørke. Som morgenrøden sprer seg over fjellene, så kommer det et folk stort og sterkt. Det det står her. Og her står det videre: dets like har det ikke vært fra evighet, og noe ski skal heller ikke komme etter det i årene som kommer, fra slekt til slekt, for en ild fortære foran dem. Så om det nå skulle være det ene eller det andre som vi skulle kunne møte på, så er det en ild som brenner, som fortærer det. Det tror jeg på. Det tror jeg på. Så kan man jo si det ene og det andre, men vet du hva? Det ikke noe vits å peke finger, for det sannelig at jeg må vekkes opp, du må vekkes opp, vi må sette oss i brand. Hva det noe vits i også å fortelle om dom og dom og dom, når Herren sier: reis deg opp, sett deg i brand, og la ilden fortære det foran deg. Og bak deg så vil også flammen brenne, for landet som Edens hage foran dem, og etter dem det som en forlatt ødemark. Du behøver ikke se deg lenger tilbake. Hva det som gjør deg deprimert? Det jo ikke det at du ser framover, du ser tilbake. Men nå det som om du begynner å se framover. Du ser noe der. Du ser at det et løp du skal gå, og det en seierspris å vinne. Ja, hvorfor skal du være så opptatt av det, liksom disse domsprofetene? Jeg tror på noe nytt. Men jeg tror at du reiser deg. Jeg tror at jeg reiser meg. Jeg tror at vi blir grepet under de samme kår som Elias, så kommer vi inn i inderlighet. Og så tenk deg det, vi lever i en bedre pakt. Vi lever i en bedre pakt. Så definitivt om da Elias, han talte, men han ba inderlig, så regnet stoppet, og han ba inderlig, så regnet kom igjen. Hvor mye mer skulle ikke vi kunne gå inn og være himmelrivere, og være de som river opp det, så halleluja, Jesus sønnen kan komme og kysse bruden. Jeg tror på at det den tiden vi lever i. Og det det som jeg gløder, jeg fryder meg over det profetiske ordet, men jeg kjenner at det profetiske ordet må koble seg til bønnefolket. Så det så. Profeten og vekteren sammen, det så viktig. Og at vi ikke sier at du tar din del og jeg tar min del. Vet du hva? Jeg tror at jeg må bli ett. Jeg må begynne på Gud. Det noe som jeg mangler, som jeg vil ha del av. Å Gud, det noen ting som jeg mangler. Jeg lengter. Jeg vet ikke om jeg lengter, men jeg ønsker å lengte. Jeg vet ikke om jeg tørster, men jeg ønsker å tørste. Jeg vet ikke om jeg hungrer, men jeg ønsker å hungre. Gud, gi meg det som må til. Jeg tror vi trenger en sånn intensitet. Jeg tror vi trenger en sånn glød. Jeg tror vi trenger en sånn inderlighet. Hvis ikke, så blir det bare å prate, og prate, og prate, og så ser vi hva som skjer med folket. Tornerosesøvnen over forsamlingen. Og det klart, jeg tror på en oppvåkning. Jeg tror på at søvnen skal begynne å kysse bruden, så den vekkes opp. Jeg tror på det.
Jeg tror på at vi lever i den tiden. Jeg tror at du kan, jeg kan, vi kan. Ikke i egen kraft og egen styrke, men ved den nåde og ved den ånd så, og ved det initiativet som kommer ifra himmelen, så tror jeg på at det reises opp denne mektige kjempen som ingen før har sett og som ikke kommer til å komme i de kommende tider. For det er det folket som blir tatt opp, som faktisk kommer til å bære det. Tenk deg det. Altså at du og jeg er en del av det folket. At, altså det som profetene, det som patriarkene, det som alle har lengtet etter i alle år. Altså tenk deg for en nåde du og jeg satt inn i den tiden. Altså, hvis vi ser tilbake og ser man måtte kjempe for, av nåde er dere frelst ved tro, det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal rose seg. Man måtte kjempe for det på 1500-tallet. Man måtte kjempe på 1900-tallet på, halleluja, ånden. Jo, den som tror i sitt hjerte og med sin munn bekjenner han er frelst. Og som Jesus sier, den som tror på meg fra hans indre skal det strømmer av levende vann. Det var noen som kjempet for helbredelse ved tro. Det var noen som kjempet for tjenestegavene på plass. Det var noen som måtte blø for enhver åpenbaring som har kommet gjennom skriftene. Og så lever vi i den siste tid, og vi kan høste av patriarkene, vi kan høste av disse Guds tjenere som har levd i åpenbaring og betalt en høy pris. Og så lever vi her i 2014, og vi har definitivt et jobb å gjøre, og vi trenger definitivt å komme dit vi også, hvor vi er villige til å gå ut ifra vår komfortable zone, og i alle fall i det minste rope. Om en hunger, om ikke vi har den. Rop om en tørst. Kjære Gud. Halleluja. Det er en ny tid. Herren kaller oss til en mønstring. Halleluja. Du vet, hva er det som forløser frelsen? Jo, det er faktisk så at det, i ditt hjerte tror du, men så må det noe til som heter viljeliv, er det ikke det? Jo, det er det at du med din munn bekjenner, er ikke det knyttet til viljelivet ditt? Og det rimer jo overens med hele frelsesplanen som Gud har. Altså ved at vi ikke da er født inn i det perfekte. Ikke sant? Fordi det var det at Herren ville spare, han ville redde oss, men basert på vår egen frie vilje. Og så var det slik at det er vår vilje som forløser frelsen, altså troen vår. Ved at vi åpner munnen, så tro er en gave fra himmelen. Men så må du da knytte viljen til og si, jeg vil! Og hva er det som forløser dåp i den hellige ånd? Jo, vi vet at det var den tid da ånden bare falt over forsamlingen. Men det prinsippet som Jesus sier, han sier at den som tror på meg fra hans indre skal det, som skriften har sagt, strømmer av levende vann. Det vil si det er knyttet også ta tro til. Tro, og at du forløser det ved hva? Du må jo åpne munnen din. Hallo? Og så må du noe mer enn åpne munnen din også. For hvis jeg åpner munnen min, som jeg har tydeligvis gjort en del, så merker jeg utrolig at jeg, selv om at, ja, jeg skal ikke si hva jeg drikker akkurat nå. Men, jeg var litt stor. Men, jo, altså, det nytter ikke bare å åpne munnen sin. Fordi da blir du tørr. Du må sette lyd til. Halleluja, shora pagarende, bella cordoso, goriesso. Ja, er det ikke så? Det virker som det var en åpenbaring for noen og enhver her. Men altså, det er faktisk så enkelt, altså. Du kan ta det på den pinsemåten, selvfølgelig. Det er jo... Men jeg ventet i 7 år på pinsemåten. Jeg sto sånn og ventet på at ånden skulle komme over meg.
Till slut så tänkte jag att 7 år är lång tid att vänta. Okej, okay, Jesus, du säger att det är från mitt inre. Jag tror på dig. Och du säger den som tror på dig från hans inre. Ska det som skriften har sagt? Jag trenger alltså inte gå flera gånger fram. För det har hållit. Frälsen. Detta har jag skrivit till dere som tror. Att dere kan veta att dere har evigt liv. Dere som tror på Guds sons namn. 1 Johannes 5:13. Halleluja. Oj, fi, shu, ka, re, pandora, karinia, sonaya. Och så bara valde jag. Och bli ett med ordet. Och respondera på det. Var det inte så det var med nådegaven också? Jo, faktiskt att säger inte Jesus, jag vill bli hel. Blir ren. Alltså. Jo, det är någonting. Alltså troen. Så löser nådegavene. Är det inte så? Troen förlöser nådegavene. Och då blir det också knyttet till vilja. För jag kunde ju. Jo, jag tror. Men hvis ikke jeg da bruker villeliv til å begynne å bruke det, ja, så hjelper du ikke det. Så det er altså knyttet til aktivitet, at jeg beveger meg i det. Amen. Halleluja, og jeg tror også det med nådens og bønnens ånd. Den glødende og den energiske og den pågående bønnen som må kobles sammen med det profetiske, så tror jeg at det knyttes en god portion viljeliv. Och det är klart att de flesta av oss har ju inte det. För bön. Eller när vi har bönemöter så ser jag inte så många som när vi har profetiska förbönsmöter. Inte sant? Och alla vill gärna vara på en lovsångsmöte. Men det som är intressant är att men hvis du skriver bibelsk lovsångsmöte så är det inte säkert du får så många. För många vill gärna på en konsert. Inte sant? Men att snacka om att prisa Gud. Utifrån de bibliska orden så är det nog en del som faller av. Jag har nämligen sett några såna lovsångsmöten på TV. När jag ser på folket där så lurar jag på vad de håller på med. Alltså de ser ju helt som en sån gäng dödningar. Alltså det är någon få där framme som de säger halleluja, de priser Gud, och så resten sitter bara. Ja, har du sett det eller? Jag hade inte tört att visst den, alltså jag hade inte tört att visst publikum på den TV-programmet, alltså rätt eller. Och jag säger sån, och inte säger inte det för att det finns också här, alltså vi har, jag sett det själv på våra egna TV-program. Så att ja, jag har sett det alltså. Ups, här borde vi haft svart skärm ett litet ögonblick. Så att det gäller inte, alltså det gäller inte bara de där, det gäller oss. Så jag sett det samma. Så här alltså. Så jag tänkte att är det verkligen sån? Men för att jag, kära Gud, vet du vad, jag tror det måste finnas något mer. Jag tror det måste komma till dit hvor faktiskt vi kan ha lukkede øyne. Och så vet vi att det är en, alltså du ser att folk har med Gud att göra istället för att det ser ut som de sover. Och liksom att du ser blicken går hit och dit, och alltså vet du vad, alltså du, jag tror det skulle vara möjligt. Att vi kommer in där. Kära Gud, jag tror det. Att vi börjar förstå. Oj, oj, oj. Jag tror inte på det att vi har med cola på möter. Jag tror inte på det. Alltså, när vi är samma med Gud, så är vi samma med Gud. Det är liksom inte kino. Kino kan ha med cola och potetgull. Men, halleluja, det är när vi kommer samman med Gud så priser vi ham. Du har inte behov för cola. Du har inte behov för något liksom, för att gira upp kroppen. För du blir så girigt i den helige ånd. Halleluja. Jag tror det är något nytt på gång. Jag tror det. Ja, men jag tror det. Jag tror att det är någonting. Och jag tror att det kommer till att vara en sån tid hvor faktiskt bön, lovprisning, att vi får förståelsen av betydningen av det, och vi får betydningen av vår ledes det profetiska samarbete med dessa tingene. Jag tror på det. Jag tror att vi är
på rett og slett retur. Altså, kan du tenke deg, jeg forstår ikke hvorledes norske kvinner i dag konverterer til islam. Men vet du hva? Jeg tror det er et tegn. Et tegn. Det er ikke noe dom det. Det er et tegn på at det er noe galt med Guds forsamling. For vi har blitt sånn at vi skal være så spiselige for alle. Vet du hva? Jeg har begynt også å forstå at det er for sent. Jeg har ventet i 10 år på at en menighet skulle åpne seg i Norge. Det har de ikke gjort. Og nå er det for sent. Så nå kommer jeg aldri til å, hvis du forstår, hva skal jeg si? Jeg takker Gud for det, at jeg har blitt formet de årene for å ikke bøye inn under den religiøse hånden. Amen! Altså, det er for sent. Det er for sent. Det er for sent. Det er for sent. Jeg orker ikke. Jeg vil ikke. Men jeg vil ha med Gud å gjøre. Halleluja. Jeg vil tale det som Gud har. Det som Gud har åpenbart. Og så om det blir spist eller ikke. Hva har det med meg å gjøre? Så lenge jeg vet at Gud sier, vel gjort, du trofaste tjener. Du har vært tro i lite. Se, jeg vil sette deg over mer. Altså, er det ikke det det gjelder? Jo, jeg tror vi må komme dit. Hvor vi faktisk er villige. For i dag så er det så at menigheten lever på et så ynkelig plan? Altså, ja, jeg er en del av dem selv. Så jeg peker ikke fingeren nå. Jeg bare sier det som det er. Ja, det, jeg ser på meg selv. Ja, som jeg roper, det må finnes noe mer. Gi meg nå den hungren som ikke jeg har. Gi meg nå den tørsten som jeg ikke har. Så jeg kjenner at det ordet, det går like mye til meg. Men jeg sier det som det er. Det er så at menigheten er ikke hva den skulle være. Vi kan også gå på tjenestegavene, så vet vi, og det vet vi så godt, så er ikke tjenestegavene i funksjon i menighetene heller. Ikke jobber de sammen i team, ikke verdsetter de hverandre, og arbeider i en kollektiv salvelse heller. Det er noe som må gå foran, som vi egentlig i går talte om. Altså, det var egentlig en profeti som kom. Og det var akkurat det, at forut for vekkelse, så reiser Gud opp tjenestegavene sammen, hvor de sammen smeltes med den visjonen, og de går ut med en helt ny kraft for gjennombrudd og forløsning. Det er noe av det Gud gjør i dag. Halleluja! Mektig er det. Men jeg tror sannelig at menigheten må opp. Du vet, jeg tror jeg hadde et ord her for noen uker siden, og det var det her med egentlig hvorledes det er i Guds forsamling, hvor vi har under år fått en sånn sutteklut og en sånn tåtesmokk. Så kom vi inn i møte, og liksom det som er høydepunktet, det er å bli kalt fram til forbønn. Nå er det forbønn. Vet du hva? Så skulle det jo ikke være sånn at vi skulle dekke behovene til menigheten. Det var jo at vi skulle ha gudstjeneste, hvor vi var sammen med Gud. Faktisk, sammen med ham. Priste Gud, lovte Gud. Så himmelen åpner, vi er himmelrivere. Og så kommer Guds kraft over oss. Og så er vi så fulle av Gud, at vi gjennom da mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, så har vi kontakt med mennesker. Hvor vi helbreder, forløser, setter mennesker fri. Søndag, da er det, eller om det er lørdag eller hva nå, det er jo så mange forskjellige dager man kan velge, men jeg takker Gud for at det står at det noe med liksom høytider og så videre. Jeg takker at vi har høytider, jeg takker vi har hellige dager, men jeg takke Gud for at jeg er fri fra å liksom gå helt inn i, og selv om noen er veldig opptatt av at det er ikke søndag, men det er lørdag, så takker jeg Gud for at i hvert fall jeg har søndagen da, og så har vi gudstjeneste sammen, og så har vi, altså jeg er mer opptatt at vi møter Jesus som møter Gud enn at vi har det på rett i dag, og om Herren kommer og kysser der hvor vi er, så om det er en tirsdag, eller onsdag, eller torsdag, eller om det er en søndag, eller mandag, vet du hva, halleluja, når Gud er der, det er det som teller. Og så hvis du har rett i dag og ikke har Gud, så vær så snill, jeg vil ikke vært der i det hele tatt. Nei, jeg vil først og fremst vært der hvor Gud er, altså. Og så få det første i orden, så kan vi nå kanskje be Gud, vise oss, og så kanskje vi får en oppenbaring på at vi må flytte på dagen. Men vet du hva, hva er det, hva hjelper å flytte på dagen om ikke vi har Gud der?
Og hva vi vet, hva vi skal drive med. Og tjene Gud og tilbe ham. Det er jo det vi skulle gjøre. Så himmelen revner. Og så, halleluja. Og så går vi der, og så kan vi si at, vet du hva? Som vi hørte, Annika reiste fra Göteborg, med Åtvidaberg, er det det? Bårdborda. Vårgårda, som er altså 7 timer herifra, kom hit med hjernebetennelse, kunne ikke se så veldig godt, og da ble helbredet. 18 år uten å være i solskinn, helbredet. Altså, jo, ingen ba for henne, men under salvelsen, under Guds nærvær. Altså, tenk deg det. At vi kommer og er sammen med Gud, og ikke er så opptatt av våre behov, de har vi for både mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Men om da vi hadde hatt en menighet som fungerte i tjenester og gaver og så videre, så ville vi kunne helbrede hverandre både mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Hvorfor skal vi gjøre alt på søndag? Kan vi ikke være sammen med Gud på søndag? Åh, halleluja! Bare rydde unna alt, og bare være med ham. Vet du hva? Det er det du vil. Det er det du kjenner. Åh, det oppfyller ånden din. Det oppfyller noe inni deg. Det gjør at du går faktisk og kjenner at du er verdifull. Og du er jo en som har autoritet. Og du er en som faktisk har en verdighet over deg. Fordi du er initiert fra Gud. Du regjerer som en konge. Ikke fordi du er ikke homodig, du er ikke stolt, og du er ikke eksklusiv. Nei, du er mer elskende enn noen gang. Du er mer tjenende enn noen gang. Du er mer samlende enn noen gang. Det er det som skjer. Vet du hva? Jeg tror at vi står innenfor en sånn alvorlig ting. Alvorlig tid. Og jeg opplever at Herren sier, og det går på det, å respondere på å komme opp. Det er det det går på. Vet du hva? Det å respondere og gjensvare på det kallet. Og bli ett med det hjerte som Gud har for en oppvåkning og reformasjon. Vet du hva? Det gir meg energi. Vi leser i avisen, for jeg trenger ikke å profetere hvor verden er på vei. Trenger ikke plutselig, nå det er litt rart, nå begynner man å profetere om liksom militante muslimer og så videre. Det er jo ikke så rart det, jeg leser om i avisen. Vet du hva? Så du trenger jo ikke å liksom ha noen tjenester som skal drive oss og fortelle menigheten om hva som skal skje om det fremover. Men vet du hva vi trenger å høre heller? Det er akkurat det vi snakker om her. Det er det vi trenger å høre, som faktisk gjør at, halleluja, ilden fortærer omstendighetene rundt deg. Og bak deg så er det som en ødemark, fordi du ser deg ikke lenger tilbake. Det er det jeg trenger å høre. Det er det du trenger. Det gir energi. Det gir kraft. Det gir faktisk, jeg ser noe der fremme, og jeg kjenner at troen vokser, og jeg kjenner at jeg er villig til å rope etter den hungeren som jeg ikke har. Den tørsten som jeg ikke har. Om en forvandling i mitt hjerte. Det er det som gjør. Det andre gjør ikke så veldig stor forskjell. Da tror jeg ikke helt klarer å tennes opp, altså. Vet du hva? Jeg tror at vi er i en sånn tid nå. Jeg tror vi skal bare rett og slett fortsette å bare be. Jeg sitter meg ved keyboarden, og så tror jeg det var 2 stykker som har en profetisk hilsen. Og du må gi deg til kjenne nå. Halleluja. Shukrahande. Amen. Shukrahande. Lemanaya sakatia nonaya. Horda basindia sunaya. Jeg tror Lise skal komme fram og synge det i budskapet, for det går i tråd med det som du har hørt her nå. Halleluja. Halleluja. Brando sakatia sunia. Horda basindia. Guralanaya. Kjemp for å komme inn i hvilen.
kjemp for å komme inn i hvilen. Det er en plass for deg i mitt hjerte som lengter, som speider etter deg, mitt folk. Rydd unna, rydd unna, så du kan komme sammen med meg. Oh, shiki bara la bandualo leste guanti bala razuanto loro dendelende. Oh, rele dembala razuanto lo gualdiria. Hallelujah, shi bala ra bara la bara la bara la bande. Oh, fellesskapet, det skal gå mellom deg og meg. Og det skal gå mellom dere, søsken, som er født med den samme ånd, som er født med den samme ånd og rensa i det samme blodet. Åh, det er akkurat som jeg i hvert fall opplever at det har vært en ånd av isolasjon, som prøver å isolere og legge et lokk på, så at man ikke går ut, ikke stiger helt nær, og ikke stiger helt ut i den friheten. Men det er en tid for å reise seg og ikke la fienden stjæle den friheten og det rommet til å danse, og det rommet til å rope, det rommet til å leve. Å, Helligånd, jeg takker deg for nåde, Herre. Reis deg opp i meg, mitt barn. Det er bare en ånd av forvirring som vil isolere, fordi at da kan man komme inn og stjæle den friheten som du trenger til å forløse det livet som verden der ute så sårt trenger, og gjøre deg til en tilskuer i stedet for en byggestein. Men du er en levende byggestein. Halleluja, en levende byggestein. Å, Herre, vi takker deg at vi får lov å tre fram for deg, Herre. Jeg vil rydde unna i mitt sinn, Herre. Jeg vil rydde unna min kropp, Herre, i min tid, i min kalender, Herre. Jeg vil rydde unna, Herre. Å, Herre, å komme inn til deg, Herre. Å, bli fylt av ilden og ånden. Slutte å se meg rundt. Slutte å sitte i forsamlingen og vente som en spurv som åpner gapet for å bli fylt og mett av andre mennesker som taler. Nei, jeg vil at deg metter meg, Herre, så jeg kan være en som gir mat til de hungrige, Herre. Ja, jeg bare bryter en annen isolasjon over oss som forsamling i Jesu Kristi navn. Corre bara zando alado si quintole bere le qual sanduale. Den vil isolere ektefeller fra å be sammen. Vil isolere og splitte familier fra å stå i sammen i det som Gud har. Vil isolere forsamlingen som vi sitter på hver vår stol uten å dele og gi føde og gi mat og gi liv og forfriskning til andre. Og isolere så vi er på jobben når vi er ute i samfunnet uten å dele og uten å la det strømme ut i livet som Gud har lagt til oss. Å nei, nei, nei. Å Herre, vi trenger omvende oss fra det, Herre. Far, jeg bare ber om tilgivelse på vegne av meg selv og mitt folk, Herre. For den arrogante stoltheten som er i det, Herre, at jeg ser og lar jantelov stoppe meg, Herre. Og den ånd av isolasjon, Herre, at jeg ikke gjenkjenner det, Herre. Å, Herre. Jeg vil ta et steg lenger fram. Ja, jeg vil komme inn for deg, Herre. Å, Fader, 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 Fader. Shagala banguado lorosi, shtiki buanado laguana. Jeg vil kjempe for å komme inn til den hvilen, Herre. Der hvor vi er, du og jeg, Herre. Der hvor det er frihet og liv, Herre. Der hvor det er fasthet og klart blikk, Herre. Der hvor du er, Herre.
Åh, far, det hjelper ikke for meg at naboen min har det bra med deg. Det hjelper ikke at noen ledere har fått det, Herre. Det hjelper ikke at det står i Norge i dag eller avisene, far. Jeg må ha deg, Herre. Jeg må ha hvilen, jeg må ha deg. Jeg må ha kraften, jeg må ha sunnheten og helsen, Herre. Jeg må ha deg, Herre. Åh, jeg vil rope, far. Ikke for å ha en stil, jeg vil rope, far. For at jeg skal ha deg i mitt liv, Herre. Shibara la zuantali bara la guandi. Korma la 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 guandi. Ormo la rando lo jolando aya. Vandre, og der i sammen med deg vil jeg ferdes. Jeg vil plukke de blomstene du viser meg. Jeg vil drikke det vannet som du gir meg. Jeg vil tale når du sier ta. Halleluja, Fader, vi takker og priser deg for at du er på dette sted, Herre. Takk at du har gjort dette til et Betel, hvor englene stiger opp og englene stiger ned. Og vi takker deg, Fader, i samsvar med vårt hjerte. Det du har talt til oss, Herre, så ønsker vi oss tre fram for deg. Og vi ønsker å være det folket som du snakker om i jord, Herre. Herre, vi priser deg at du er den som ikke først og fremst kaller de kvalifiserte, men du kvalifiserer de du kaller. Shiri estonaya, shiri estonaya, ribalandori estonaya. Å, du kommer.
forløsning gjennom at vi renser oss. For du renser vår kropp og vår sjel og vår ånd, Jesus. Rens meg, Jesus. Jeg vil bli renset, Jesus. Å, Jesus. Å, Jesus, jeg er ikke redd for å rope til deg, Jesus. For selv om våre stemmer brister, og selv om vi brister, og selv om vi sårer og blir såret, Jesus, så står du der, Jesus, og tar oss imot, Jesus. Å, Jesus, jeg er intet uten deg. Jeg er intet uten deg, Jesus. Jeg vil være ydmyk for deg, Jesus. Herre Jesus, bruk oss, Jesus. Shinas shakara salara la haba ba ba ba. Og vi blir beriket, Jesus. Vi blir beriket og løst. Av motstand så blir vi sannelig sterkere og sterkere. Av motstand så blir vi sannelig sterkere og sterkere. Jeg priser deg for det, Jesus. Jeg elsker deg for det, Jesus. At du kommer og bekrefter oss, Jesus. Det er noe som varer. For det er bare Jesus, det er bare du som er bare Jesus. For alt som er flyktig, Jesus, det betyr ingenting, Herre. Det betyr ingenting, Herre. Shakara saba ba ba ba. Shikara la ra ba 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 ba. Sabara la ra ba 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 ba. Shibara la ra ba ba ba. Shakara la ra ba ba ba. Shikara la saba la ra. La kiria shisa la la ra baba hibra la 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 la. Al uro Jesus, al uro Jesus, som skaper en følelse av at du vil flykte, Jesus. Det er uro og forvirring som Jesus. Jeg kjenner det, Jesus. Alle vil flykte innimellom, Herre. Alle vil gjemme seg innimellom, Herre. Men du drar oss ut tilbake til deg. Du drar oss ut tilbake til deg. Shakara la ha ba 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 ba. Shakara la ha ba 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 ba. Hva skal vi frykte når du går med oss? Hva skal vi frykte når du står med oss? Anklager, ha anklager. Jeg bare taler til deg, du anklager. Hvorfor tror du at du kan anklage alle her? Jesus, hvorfor tror du at du kan anklage alle her? I Jesu navn, du anklager. Forsvinn! Forsvinn, du anklager. I Jesu navn. Amen. Halleluja, Fader. Amen. Vi har et jubelår framfor oss. Har vi ikke det? Et jubelår framfor oss. Så kom igjen. Halleluja! Amen. Det er noe nytt. Det er noe nytt som spirer fram. Vi er veldig takknemlige for at
Vi har stått i, altså vi har jo stått i den profetiske tjenesten i mange flere år enn ti, men vi startet profetskolen her oppe på, eller vi startet den på Visjon Norge akkurat da første, jeg tror det var første tirsdag i september i 2004. Og det var så at da hadde jeg med meg Aida Seus Flåten og Laila Stokke, som var både elever og lærere. Og vi startet der profetskolen, og så flyttet vi den opp hit da etter to måneder. For jeg hadde jo dette lokale, dette stedet har jeg hatt siden 1991. Så på en måte, det har stått der, var ledig, og vi tenkte at det var kanskje en atskille som skjedde som gjorde at vi valgte den veien. Og det er noen ganger den lengste veien er den man må gå for å komme helt nær visjonen. Og det koster alltid noe å gå den veien som Gud har. Det vet du, det vet jeg. Vi takker Gud for at så mange har gjensvart på tjenesten. Vi har hatt over 700 elever som har gått modulene, som er halvårsmoduler. I tillegg så har vi hatt over 100 distriktsseminarer, som vi har hatt også rundt omkring i Norge, i fylker. Noen fylker har vi hatt 7, 8, 9, ja, forresten, også faktisk 15 seminarer i Rogaland. Og andre så har vi hatt noe færre, men vi har vært i samtlige fylker foruten Nord-Trøndelag, Telemark og Oppland. De tre har vi ikke hatt seminarer i. Ellers har vi vært i alle andre fylker flere ganger. Vi har reist veldig ofte i team, hatt team, opp til 55 i team har vi hatt. Det var mektig når vi leide kommunens festsal i gågata i Bryne, hadde 55 i team, hadde et krigerteam på 30 stykker som brølte og ba oss og rev virkelig opp i åndens verden. Så hadde vi da profetiske evangeliseringsteam og profetiske formesteam som var ute på gater, og så hadde vi møter på kveldene hvor vi demonstrerte det profetiske, 18 team med tre personer i hver, hvor vi hadde masse forskjellige befrielse, helbredelse, forløsning av glede, profetiske team, drømmetydningsteam og profetisk veiledningsteam. Det var faktisk den samme helgen som nå, i 2008. Så demonstrerte vi det. Vi leide også et hotell og hadde seminarer i tillegg til at vi gjorde dette. Fantastisk. Så vi har ikke blitt invitert, men vi har sparket døren opp selv, har vi gjort. Og etter 10 år, 100 slike seminarer rundt omkring, det har kostet litt. Reise og leie lokaler, og enkelte steder så har vi blitt kalt for Satans apostler. Og det har liksom, så vi er kjent som Satans apostler. Så det virker som om at Guds rike er i strid med seg selv. Men det som jeg takker Gud for, at der hvor vi har vært, som de sa i Nordmisjon i Bergen, så sa de at vi vet ikke hva dere driver med. Men dere er jo på lokale klokka 8 om morgenen, og når vi kjører forbi klokka 12:30, så står det jo masse biler utenfor. At dere har med Gud å gjøre, forstår vi. For dere kan ikke ha så store utholdende fra fredag til søndag om ikke dere har med Gud å gjøre. Så vi forstår at det har med Gud å gjøre. Så det var fantastisk. Men det er ille når en pinsepastor kan si noe slag fra plattformen og har gjort det mange steder og kalt oss for Satans apostler. Men det er jo ikke så rart. Jesus opplevde det samme. De sa at han drev ut de onde ånder ved Beelsebuls hjelp. Og det sier Jesus, da må jo Satans rike være i strid med seg selv. Men vi står det løpet, og det som jeg er så glad for, når vi har vært et sted, så leser folk mer i Bibelen, de ber mer, de priser Gud mer, og de har begynt å tro på at Gud taler til dem. Så jeg synes nok ikke det er så verst. Så om vi da skulle være det som noen sier, så lurer jeg på hva de er. Men det er en annen sak. Så, men vi tåler det. Vi gjør det. Så vi har en sånn vegg med en del medaljer, som ikke dere ser, og dere aldri skal behøve å se, men som er alle de forfremmelsene vi har fått, ved hva folk har sagt, hva de har beskyldt oss for. Men
10 år vi står, og vi akter å bevege oss videre fremover. Det gjør vi. Og vi har hatt mange tusen mennesker innom her. Vi har mange fantastiske helbredelser, skapende under. Vi har livsforvandlinger. Det er, vi kunne skrevet bok om det, men jeg er så takknemlig for at ikke vi har gjort det og annonsert helbredelser, mirakler. Det er biprodukt av det profetiske, og vi kommer til å se mer av det fremover. Vi kommer til å se mer av det fremover, og vi kommer til å se flere tjenester som reiser seg ut fra denne tjenesten, gjør vi, og vi kommer til å fortsette å arbeide for Norge fra nord, sør, øst, vest. Og der hvor ikke dørene åpnes, så kommer vi til å etablere profetsenteret i Norge. Det gjør vi. Så det har jeg talt ut, det talte jeg ut faktisk i 1997. Og kanskje det var da jeg sa at om ikke det i løpet av 5 år har blitt en forandring i Norge, ja, så får vi jo etablere da forskjellige slike sentre rundt omkring i Norge. For ellers så blir det ikke noe innflytelse regionalt som kan forandre nasjonen. Så jeg tror det kommer definitivt, om ikke det skjer en plutselig skifte nå i veldig kort tid, så gjør det det. Men i fjor så kjente jeg at da var tiden over for distriktsseminaret for en periode. Da hadde vi også hatt det 2 år ganger 2 år med 2 år imellom. Og så talte vi at Europa kommer til å åpne seg, og så tok det ikke lang tid for kapteinen fra Svenborg og Finn ringte meg. Halleluja! Og så åpnet dører til en del menigheter i Danmark. Vi har vært, tror jeg, 4 eller 5 ganger i Svenborg på Finn. Nå har vi vært på Jylland, kanskje det er inklusive Jylland, og nå åpner det flere menigheter der seg, så åpner Polen seg, og så videre. Så at vi går selvfølgelig der dørene åpner, men vi glemmer ikke Norge. Vi glemmer ikke Norge. Derfor har vi profetisk TV. Fyller også 10 år. Vi hadde her, gjorde Brølende Lam-programmer. Men så har vi også hatt en periode hvor vi ikke gjorde noe opptak. Fordi at vi må ikke det ene, vi må ikke det andre. Vi gjør det som vi ser vår far gjøre. Så når vi, noen ganger så legger vi ned ting. Selv om at det er så at vi har gjort det i mange år. Men altså, om ikke det er så at det er et initiativ fra himmelen, så må vi bare legge ting ned. Så vi har lagt ned TV, men for 2 år på denne helgen her også, så var vi i bøn og faste, hvor Herren talte til meg. Jeg hadde jo fått profetiske ord i Windsor gjennom Jane Hammond og Sharon Stone, men altså, et ord er det, altså det tar vi og bevarer i vårt hjerte, men vi går ikke ut på det før vi får en tiltale selv i vårt hjerte. Og da var det altså tid for oss å starte opp det, og nå sender vi også live, streamer på nett, vi legger ut på YouTube, og vi sender også noen programmer på kanal 10. Og vi takker Gud for at vi kan gå ut med det profetiske ordet igjen. Og vi takker alle som har bedt for oss, alle som har oppmuntret oss, alle som har vært med og sådd inn. Noen sådde inn i noe de ikke visste hva var, fordi det var en periode hvor jeg kjente at det var det de gjorde. For jeg hadde ikke, det var ikke for å betale strømregninger, telefonregninger, alt det som var, for det sørget Herren på gjennom på en måte seminarer og skole. Og da var det slik at alle som ga et beløp, det gikk inn til en stiftelse som ikke hadde utgifter. Det er jo fint å kunne ha det sånn. Men det hadde vi. Og for det visste at det var noe som ikke var som kommer til å bli. Så når Herren da talte til oss for 2 år siden, sett i gang, så tenkte jeg jo å gå rett ut på satellitt. Så dagen etterpå så hadde jeg allerede kontakt med Telenor, med kringkastings, disse tele, ja, disse teletilsynene. Så jeg handlet dagen etterpå, hadde kontakter, til og med han i Telenor sa, å, er det deg, Per Ivar? For han husket meg fra vi signet kontrakt for Visjon Norge, som var da 10 år før det, så det var jo litt imponerende at jeg husket det. Men i alle fall, så da var liksom alt det, så ble det ikke helt sånn, men det ble altså at vi sender på kanal 10, og vi sender da
på vårt eget profetisktv.no. Og det jeg synes fantastisk, det at man må se de lange linjene, for det blir som å skyte opp noen sånne forskningsfartøy ut i verdensrommet, hvor du kanskje treffer på liv. Men broderen der nede, Jørn, var en av de som responderte på TV-programmene, og det har blitt en dør åpen for tjenesten vår i Danmark. Så vi velsigner Jørn og Lissi. Det har vært fantastisk. Alle dere som har kommet hit, det er jo fantastisk. Vi to uker siden så hadde ikke vi noen planer om å ha noe jubileum denne helgen, men så fikk jeg en telefon. Shelley er kommet der, ser jeg, bak fra California. Welcome to you. You are a dear friend. Good to see you. Yes. Hun ringte meg og så sa at, vet du hva, jeg har en fantastisk profet som heter Timothy Snodgrass, og fortalte litt om han, og så tenkte jeg, ja, da er det jo fint at han kan komme her denne søndagen. Og så tenkte jeg, da kan vi jo, og så ringte jeg for jeg bare kjente at, oi, jeg fikk tro for at noen skulle bli helbredet for rett og slett å få fornye sin styrke, rett og slett, utifra det vittnesbyrdet som Shelley hadde delt. Og så da ringte jeg til Jørn og så sa at, hei, nå bør du komme hit. Og da fikk jeg tro for å også ha lørdag og fredag og ha en sånn litt jubileum uten at vi har profilert det. Det er så fantastisk sett at det kom mye folk i går og på fredag fra Trondheim, fra Hordaland, fra Rogaland, fra Vestagder, fra Telemark, Vestfold, ifra, ja, som vi har Danmark og Sverige, pluss våre nære fylker. Det er fantastisk, for det viser meg noen ting som ikke alltid er lett å se når vi arbeider her dagligen, og vi liksom opplever dører som smelter i fjeset, vi opplever foraktet, vi opplever på en måte at det er så stengt når vi vet at himmelen er åpen her, og vi opplever helbredelser og forløsninger, så tenker vi, hva er det her? Hvordan er det mulig å komme til Danmark og så blir vi spist opp der? Fordi der er det så tørt, så der blir det ikke vanskelig å sette folk i brand. Men, oi kjære Gud, det er merkelig. Og da er det så godt å se at, oi, her er det venner som kommer, og som faktisk har på en eller annen måte blitt berørt av denne tjenesten opp gjennom disse årene. Og vi er ikke, det er ikke bare meg og Valentina, selv om at jeg takker Valentina som har stått ved min side, og uten henne så er det helt umulig å kunne gjort denne tjenesten. Er du klar for så da tenkte jeg at, men ikke bare det, men alle dere som har gått på skolen og vært med, altså jeg tenker på Inger, du har vært med fra 2007, og det er folk her som har vært med fra 2004, altså hele veien. Det er fantastisk å kunne ha noen som liksom står og tror på denne tjenesten og er med og tjener med gavene sine. Og vi elsker å se nådekommende komme ut, se at folk kommer ut i den tjeneste. Det er fantastisk å se, og vi tror at det beste er det som kommer, og vi opplever at som Herren har talt om en profetisk timing, talt om en skifte, og på en måte at dette er en tid for oss å akselerere, så er det det som jeg tror gjelder for oss alle, uansett hvor du står, hvilken tjeneste du er, og det er fint. Olsen, dere er jo pastorer i Firehouse, House of Fire, i Stathelle. Veldig herlig å se dere. Og vi har jo Bjørn Willi og Irene fra Moss, Deborah Ministry, som halleluja står på der. Vi har som sagt flere andre her også som står i tjeneste, som Henning bak driver Miracle Revival Channel, har en 24-7 webkanal, er med og hjelper oss. Jeg synes det er fantastisk for et hjerte han har. Nå fikk han jo i hvert fall dronninga her, så jeg ga han litt tilgift. Jeg sa det at, ok, kom og tjen her, så skal du få deg en kone. Så det tok 2 uker, så var det gjort. Så det er fantastisk.
Ja, det, altså, det er, vet du hva, det er så vidunderlig altså. Når du ser at langvarig venting som har gjort hjertet sykt, og så ser du et oppfylt ønske som et livets tre, og så ser du folk bare kommer opp. Oi, jeg synes det er, det er, vi gleder oss, fryder oss. Men det er en, noe som heter porsjon av tålmodighet for å få det profetiske gjennom. Tålmodighet, tid, det er et element som, men jeg tror som det budskapet kom i dag, bønn går sammen med profeti. Men i dag også, hvis du kjenner for at du vil være med og så inn i tjenesten, så har vi der nede, den kommer sikkert opp, en kurv. Og det er, den går ikke i benkeradene, fordi vi føler ikke at det skal være sånn at du skal komme med en almisse, eller på en måte en kollekt, for det er det vi føler at det her er et profetisk offer. Altså, du sår inn i noe, og som sagt, du sår inn i denne tjenesten, men hva du sår inn i når det gjelder tjenesten, for jeg føler at det, akkurat når jeg proklamerte det på fredag, at vi sår inn i noe som ikke vi vet, men som kommer. Jeg vet ikke noe mer enn det. Det var, jeg fant meg selv si de samme ord som jeg sa i mange år, men det opplever jeg, det tror jeg at det, Gud har noe som er langt utover det som vi kan tenke. Og derfor så er det sånn det er. Så du sår inn i noe som ikke er, men som kommer til å bli. Terminalen der, og der er den korja. Og som sagt, så kjenner du i ditt hjerte, om du vil, så med glede, så sår du med glede. Hvis du ikke kjenner for det, så er du definitivt fri, fordi det handler om deg og Gud, og ikke at du skal betale en tilgift for noen ting. Så vi bare takker deg, Fader, for en glad giver. Og vi takker deg, Fader, for at som du sa, at den som tok imot en profet, for han var profet, får en profets lønn, som enken i Sarepta fikk sin sønn tilbake, som hun fikk guddommelige tilganger i tid av hungersnød for seg og sin sønn og sitt husfolk og profeten. Herre, som den symanitiske kvinne, det som var tørt i hennes liv ble fruktbart, og det som ble røvet, det ble gitt tilbake. Og det som var i okkupasjon, fikk hun tilbake i avkastning på de år. Og guddommelig informasjon. Vi priser deg, Fader, for at du er den som taler til ditt folk i dag. Takk at du er den som favner hver sjel som sår i tro i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Halleluja.